Hello guys, so we went to the shooting range again today, and today we shot at 300 meters, which is double as long as the last time. And a snowstorm caught us, so we didn't shoot as much, and couldn't see the target. Anyways, today I used the Barnes Match Burners ammunition, 155 grains. I think I hit the target, but we're going back again tomorrow, hopefully a little better weather, so we're going to try again and shoot some more, and then we'll see where we hit, hopefully on the target. And yeah, we'll try again tomorrow. Okay, thanks, bye. Over there. Nei. Altså stein. Hæ? Altså stein. Sikter du midt i nå? Ja. Ser du nå også? Ja. Treff igjen, var ikke det? Jo. Ja. Men ser du på gangen hvor du treffer? Nei, det har ikke sjans til å se. Nei. Men jeg sikter noe midt i... Sikt litt grann til høyre, for du har litt vind fra høyre. En tomme, altså 2,5 centimeter til høyre. Jeg bare tror det har sjans til å se centimeter fra denne gangen. Jeg hørte ikke. Jeg hørte. Et treff? Ja. Veldig bra. Altså bare innbilde meg lyd, men jeg hører noe samme lyd meg. Kanon bra! Vent litt!
Ja. Treff! Ska vi ge oss eller skytte mer? Det er opp til deg. Ta et par skudd til. Ja, så bra. Ska kanskje lukke denne greien da? Ja, ja. Du tørker den og kommer hjem. Ja. Vi ikke pusha flaksen alt her, skjønner du? Hæ? Jeg vil ikke pusha flaksen alt her. Jeg tror jeg ser den, men det er liksom sånn. Ja, det er ikke vits i. Nei. Ok, det er greit. Men jeg skal ikke la den stå da. Jo, skal la den stå til i morgen, kan prøve igjen i morgen. Ja. Det er greit. Så får vi prøve litt igjen, men dette var jo gøy. Ja.